What a guy. Vi skal få inn høstens aller første gjest. Spill opp! Ladies and gentlemen, all rise for the Prime Minister of Norway. Hæ? Hei. Tusen takk. Erna Solberg, mine damer og herrer, det er utrolig stas å kunne åpne programhøsten vår med statsministeren, det må jeg bare si. Veldig hyggelig for å være her. Hvordan har statsministerdagene? Hvordan er en tirsdag for en statsminister? I dag har det vært veldig mye klima. Jeg har vært på klimamøter, og så har jeg vært på Dagsrevyen og på debatt og sånn. Og alle politikere er jo glad når de får lov å være på Dagsrevyen og på debatt og ende opp kvelden Men her. dette slår jo Det slår alt. Fikk du ballonger? Fikk du ballonger på Fikk ikke Dagsrevyen? ballonger på Dagsrevyen. Det er dårlig med spesialeffekter Ja, der. det er det. Du har hatt en travel helg, for du har konfirmert barn og sånne ting, har ikke det? Den sønn som har konfirmert seg. Og er det sånn da, dette snakket vi om, når hele slekten kommer ned fra Bergen og Ålesund, der de mannen fra, er det sånn at de da forventer at de kan bo i statsministerboligen? Den er jo 670 kvadrat eller noe sånt, det skjønner jeg? Ja, altså de gjorde det i begynnelsen, inntil de skjønte at det var litt upraktisk. Så første helgen de var der alle sammen, da måtte vi stable de nesten i høyden. Og min svigerfar, han ble liggende på kontoret mitt på en sånn campingseng med, og så han på Christian Mikkelsen sin store fine skrivepult og sånt da. Er det så? Har ikke de egne mange tusen rom? Holdt jeg på å si? Nei, det er veldig fint å bo der, men det er veldig upraktisk med soverom. Det er dårlig planløsning. Kanskje det ikke er ment at statsministeren skal ha så mye familiebesøk. Skal jobbe, vet du. Ja, jobbe. Jobbe. Ja. Det høres jo naturlig ut. Når du overtok boligen etter Jens Stoltenberg og sånne ting, sant? Har han ryddet? Har han vedlikeholdt og holdt det fint? Ja, altså, jeg fant i hvert fall ikke noe som var hans etterpå da, om det var han som ryddet eller noen andre, men smått og stort som ikke fungerte, men For eksempel? altså, vi har et fantastisk sånt bosanlegg i takene, så egentlig kan vi gå fra rom til rom og spille, men altså på 11 måneder har vi ikke fått det til å funke. Og det er forrige statsministeren som har fucket opp da? Jeg vet ikke om de fikk det til å fungere heller da, men jeg kan jo spørre han om å komme nedom, og så før han reiser til Brussel, så kan han kanskje komme og så sjekke og så vise meg hvordan det funker. Er det litt sånn, Jens, denne CD-en, denne setup-CD-en, kan du komme nedom med den? Men har ikke du noen du kan ringe og si, jeg er statsministeren, for God's sake, kanskje du fikser surrounden min? Jeg kan nok det, men det er ikke alltid at det er like lett å få det til å fungere likevel. Skjønner. Du, nå er det sånn at jeg skal ikke bli for privat, men når du overtar boligen da, er det sånn at du må sove i samme sengen som Jensen har holdt på? Altså, har sovet i den. Hvordan er det for deg? Vet du, det har jeg egentlig aldri spurt om, så det kan godt tenkes. Ja. Men det er greit. det er helt greit, det er en god seng. En annen ting, ting følger jo liksom vervet, sant? Så når du ble valgt inn for et år siden, så hørte vi det at du måtte levere inn iPaden som du hadde før, for ny iPad. Og da var det litt sånn issue for deg for du spiller en del sånn Candy Crush, har vi hørt. Altså, Ja, men det er... Gjør det? ja, litt. Ja, litt. Det er litt, det er jo det verste. Jeg har jo byttet sånn iPad før, og jeg har jo alltid mistet levelene mine i alle spill. Hvilken level? 314. Er det bra? Nei. Ja, det høres bra ut. Jeg spiller ikke Candy Crush da, men barna mine spiller Candy Crush, og de sier at det er en sjokolade som er utrolig irriterende. Ja, veldig. Den sprer seg hele tiden. Sjokoladen? Sjokoladen, ja. Det er Candy Crush, sant? Så det er litt... Du vet at du kan manipulere klokken på iPaden til å få sånn bonusgreier. Det må du prøve på. Eller ikke sånn... Du kan jo vise meg det da, hvis du kan dette. Men kan du liksom tillate deg å fuske når du er statsminister? På min egen iPad vil jeg vel få lov til å fuske. Gå ut fra. Hun fusker hjemme. Jeg anser meg selv som voksen av og til i hvert fall, og da er det sånn når jeg spiller dataspill, som jeg jo også gjør, så får jeg liksom dårlig samvittighet for at jeg på en måte kunne brukt tiden på familien. Hvordan er det for en statsminister? Føler du at har det gått utover landet vårt, er det jeg lurer på? Nei, det har gått mer litt utover søvnen min av og til, men jeg synes faktisk at det er en veldig fin avkobling. Sant? Jeg mener, altså mine medarbeidere, de som jobber sammen med meg på statsministerens kontor, de sier at når jeg spiller sånn, så sitter jeg til lading.
Da er jeg litt sånn stille og snakker ikke så mye, og så får jeg ny energi. Det er deg vel unt. Ja. Du, det er Et veldig hyggelig å ha deg. land har vel ikke vondt av en litt sånn trøtt statsminister, har de det? Nei, overhodet ikke. Vi skal rett videre fordi at vi har en sånn ny ting vi har lyst til å teste ut ute på torget. En lek som rett og slett heter Kjenn din statsminister. I leken Kjenn din statsminister så skal du, Erna, få lov til å stille et spørsmål til mer eller mindre tilfeldige mennesker som Kalle har plukket opp på Youngstorget utenfor her. Og Kalle, har du funnet noen der ute? Ja da, det stemmer, Bård. Jeg har funnet en villig her på Youngstorget. Hei, Erna, forresten. Hei. Ja, jeg kan fortelle at han heter Günther. Han er 42 år. Han var på vei til å spille biljard med noen kamerater som er rett borti gaten her. Ser veldig hyggelig ut. Da spiller vi Kjenn din statsminister. Og Erna, hva er spørsmålet som du vil stille til Günther? Ja, altså, jeg synes jo at du bør vite en del om statsministeren, så jeg lurer på hva slags type bil var min første bil, og hvilken farge hadde den? Ok, spørsmålet, Günther, er altså hvilken type bil var den første statsministeren hadde, og hvilken farge? Hvilken type var den første bilen Erna Solberg hadde, og hvilken farge? Jeg tror det var en folkevogn boble, og jeg tror den var grå. Du tror det var grå? Grå folkevogn boble. Svaret fra Günther. Ok, da skal jeg bare først fortelle reglene. Det er jo sånn at hvis han nå har svart riktig, ja, da vinner han 10 000 kroner cash content up front. Har han derimot svart feil, da ryker han ned i denne vanntanken som han henger over. Her er en knapp. Det er 2 knapper, en grønn og en rød. Svarte han feil, da trykker du rød. Svarte han riktig, så trykker du grønn. Ja, det har han ikke Kort kommentar. Kaldt. Det var kaldt. Jeg tror det var kaldt. Tusen takk til Günther. Jeg ser humor. Veldig bra. Vi har en sånn følelse av at det å være statsminister, at det var litt sånn kulere og gjevere før at du ble gjort mer stas på, for man hadde jo mye større hoff, og så hadde man sånne skalder og musikere som gikk og spilte ved siden da, og annonserte når du kom på tur og sånt. Vi bestemte oss jo da for å gi deg en gave siden du kom hit, og den gaven skulle være at vi skulle være dine skalder. Og da var det sånn at vi fant ut at Erna hadde et lite smutthull i den veldig travle timeplanen sin, der hun skulle slappe av litt grann på Grünerløkka i ca. 15 minutter. Ja. Og hva annet kunne vi gjøre da enn å ta på favorittmiddelalderkostymet vårt, finne frem en lutt og en blokkfløyte, og spille om det som skjedde og sånt. Og jeg tror Erna likte det kjempegodt. Ja. Nå hør! Reis dykk, for her kommer Norges statsminister, Erna Solberg. Og gå tur imot kaffebrenneriet. Gi plass, statsministeren, hun har litt fri. Og sniker i køen, men det er greit. Hva skal hun nå? Hun går målrettet mot en veg. Hun sikter mot 7-Eleven igjen. Hun skal nok gå inn der og ha noe. Det er VG hun går for, og ikke Dagblad. Det var ikke noen surprise. Jeg skulle vel tro de spanderte på hun, men hun dreg opp sitt eget kort. Ja, PIN-koden begynner på 3. Ja, folket det stopper, og alle de glor. Sånn er det å være hele Norges mor. Sånn er det å være hele Norges mor. For Høyre, hun kan jo aldri få nok av fløytespill og diger lur. Jeg tror jeg kan få nok av det, jo, takk. En ting er sikkert at disse 3, de får ikke være med. De får ikke være med. Og flytt deg for PST. Det var mersmak. Det var veldig tålmodig, den skal du ha. Ja da, men det var veldig morsomt da, men det var litt rart. Det var det, og det synes vi alle. Det er noe styr når du går rundt der, vil jeg si, med folk og fe. Det er mange som kjenner meg igjen da, men det var jo i og for seg dere som sørget for at det ble mest styr. Ja, vi hjalp ikke. Dette er selvkritikk.
Nå er det sånn at altså, vi skal vite, jeg må bare vite hvilken bil det var du kjørte. Jeg kjørte en Opel Astra som var blå. Det burde han visst. Det burde han visst. Vi skal bare si tusen hjertelig takk for at du kom. Erna Solberg, bli sittende. Gi henne en kjempeapplaus alle sammen. Fantastisk. Vi er tilbake etter en kort pause, og da skal Magnus Devold få lov til å prøve seg som konkurransemester, og vi slipper kanskje en ny musikkvideo hvis vi er i humør. Vi snakkes! Jeg synes det gikk kjempebra. Det var fin tone mellom meg og statsministeren. Fornøyd. Jeg synes Kalles minutt var mistenkelig kort denne gangen. Nå skal jeg hjem og se det i opptak. Finner ut at det er 2 sekunder for godt. Blir det 2 sekunder lenger neste gang. Tror det er kult å begynne å jobbe med Bård igjen. Jeg har savnet lenge. Så den tonen som vi har, det går ikke an å erstatte. I kveld med Ylvis presenteres av dingsebutikken Claes Olsson.